Hei dere, da er det min tur til å levere ny video igjen. Nå sitter jeg og skriver på Ivo. De har hatt nesten en måned fri nå. Det synes jeg er en veldig fin ting, å gi hestene litt fri på slutten av året. Så nå har det vært 4 uker hvor mine har gått i paddock og gått litt på longsa, men egentlig hatt liksom helt ridefri. Så nå siste uken så har det gått litt på tur, men det her er første økten jeg skal ri på banen på han på 4 uker, tenker jeg. Så jeg skal vise dere litt av det, og dele litt tanker om det, og sette det i gang igjen etter pause. Jeg liker jo å ri hestene mine mye lange og dype, og la dem få lov å stretche og søke helt ned og få lov å bli veldig løsgjort, spesielt sånn når man skal sette dem i gang etter fri. Så et lite triks da, hvis du føler at du har veldig korte tøyler, og at du ikke får liksom strukket ut nakken og hesten ikke har lyst til å ta kontakten, er å sette på en nedre nesereim mellom tøylene, sånn som jeg har gjort her. Og vips, så kan hesten din søke seg helt ned til bakken. Veldig enkelt og greit. Så planen nå er bare å la Ivo få lov å stretche litt i skritt og trav. Vi skal gjøre litt sideføren og litt løsgjørende. Og så skal vi ri noen runder i galopp og bare la han rulle seg litt i gang og bare kjenne litt hvordan det kjennes ut etter fri. Han virker veldig fresh og veldig positiv, og han har veldig lyst til å gå over det. Så jeg tror det kommer til å kjennes bra ut. Så det neste vi skal nå er at vi skal på trening med Julio, så vi må sette litt i gang sånn at bakkearbeidet er på plass igjen innen vi skal på ny trening. Det er en litt eldre hest som trenger litt mer tid på å komme i gang. Det er ikke så lett å filme med en hånd, men jeg prøver å gjøre litt sideførende med de. Begge veier. For å løsne opp litt muskulatur. Blink ut. Pass på at de har liksom kroppen på riktig sted før vi begynner. Han bruker litt mer tid for hånden på longsjen før. Blinket. Før vi begynner å ri da. Litt fasader. Blinket. Riktig. Må passe på at det løsner litt. Kan du gjøre en travero med en hånd, eller klarer vi ikke det? Prøv da. Kan jeg? Det var ikke så lett. Kan. Jeg kan. Viktig. Kom. Ja. Ja. Nesten da. Jeg går til dette. Safir, må ikke du steile opp i lyskrona? Nei. Ja. Ok. Der var ikke så lett med en hånd. Prøv en andre veien da. Kom. Ja, kom. Nei. Kom an. Flink ut. Jeg skjønner ikke helt hva jeg mener her nå. Det får være greit. Kan du gjøre et triks for kameraet da? Kan du komme opp? Opp, kom. Opp. Opp. Åh, var du flink. En gang til. Opp. Opp. Åh, var du god. Åh, så flink. Sånn, det var litt lettere med to hender. Safir er jo snart, ja, han er jo 18 i år, så jeg bruker litt lengre tid når jeg setter i gang han etter ferie, men det er litt samme som gjelder med å la de få lov å velge litt selv, stretche litt lange og dype, ha det litt ordentlig.
gjør litt triks, gjør litt for hånd. Blir minket, ja. Det er ikke så lett med en hånd å vise alt, men you get the idea. Ja. Link it. Besøk av den pene ponyen her. Den er det sikkert mange som kjenner igjen. Det er Surprise, ponyen til Veronica. Den skal være her på et lite opphold, og vi skal ikke dele så mye om henne akkurat i dag, men Veronica skal dele litt, og vi skal dele litt mer i neste video igjen. Men hun skal også settes i gang etter litt medisinering og litt forskjellige ting. Men Veronica kommer helt sikkert til å fortelle mer om det etter hvert da. Men hun er i hvert fall her nå, vært her et par dager. Det går veldig fint, ikke sant? Ja, det gjør det.